Damelaget til Elverum forbereder seg til sesongen og trener Mari Gunnarsen. Dere hadde jo en sterk fjorårssesong, og hvordan vil du oppsummere den? Forrige sesong gikk jo egentlig over all forventning. Vi begynte jo, startet jo med å vinne fotballkamper og slutta egentlig med, ikke med, og vi tappte jo ikke så veldig mange. Så det ble andreplass. Klart å gikk på ett surt tap, og resten var seire. Sånn at mer enn godkjent. Selv om det var ett surt tap, så er det fortsatt en ganske sterk sesong å bare tape en kamp, og dere kommer jo på andreplass med målforskjellen bak Brumunddal, men det er jo også en omlegging i divisjonene, så dere rykket jo ned, og hvordan føles det? Det var veldig surt. Vi hadde jo ønske om å klare å beholde plassen i tredje divisjon. Så når du da begynte opp og til å dra seg inn i forhold til at vi måtte, det gikk på målforskjell, så ble det plutselig, da var det liksom ikke det å vinne som ble i fokus, det var liksom å score mest mulig mål. Så når da det ikke gikk, så man merket litt på det. For det har egentlig gjort en veldig god sesong, men så på en måte fikk vi på oss at vi rykket ned. Så ja, det var litt surt. Det var det. Og nå kommer det jo en ny sesong med nye muligheter, og hva slags ambisjoner har dere for i år? Ambisjonen er i hvert fall å ikke gjøre det noe dårligere enn forrige sesong. Vi ønsker jo å bite godt fra oss og komme så høyt opp som mulig, og det kommer vi til å jobbe hardt for. Og med ambisjoner om å sparke fra seg, hvordan er det med årets stall? Har dere beholdt noe av kjernen fra i fjor, eller har kommet nye utskiftninger eller forsterkninger? Hovedkjernen har blitt værende. Vi har egentlig så å si alle med. Vi har mistet et par som har gått ut i militærtjeneste. Ellers så har vi fått inn noen unnafra også, som har blitt damspillere. Og så har vi fått inn noen som har vært i fart før og kommet tilbake igjen nå. Og du er jo også del av den kjernen som dere har beholdt. Og hvorfor signerte du for et år til? Jeg har valgt å signere fordi at vi er så godt i gang i forhold til med å bygge opp en god kultur og en god gruppe, og har jobbet egentlig veldig hardt for å på en måte komme dit vi er nå, og få et godt, både godt rykte og spille bra fotball, og jeg føler meg ikke helt ferdig enda. Du nevner det med å bygge lag og kultur, og det er jo ikke lenge til sesongstarten mot Vang, og hvordan går det med forberedelsene? Det går veldig, veldig bra. Vi jobber godt. Nå er vi jo foreløpig inne i rollsalen, noe som vi er veldig, veldig fornøyde med, selvfølgelig. Samtidig som vi selvfølgelig også skulle gjerne ha vært ute tidligere, men det får vi liksom ikke gjort noe med. Men vi har hatt noen gode treningskamper, møtelag nå da, som er mye høyere opp i nivået og divisjonen enn oss, for å på en måte klare å se hvor vi ligger an da, i forhold til å ønske å måle oss med gode lag. Så tar vi lærdom og analyserer og prøver å på en måte komme et par knepp opp fra fjorsesongen. Det å teste seg mot antatt sterkere motstand og se hvor referansene ligger, hva vil du si at er deres styrker? Hovedstyrken er jo det gode samarbeidet og den gode lagkulturen som de selv har vært med å bygge opp. Jobber for hverandre, samtidig som vi er et veldig lærevillig lag, offensivt lag, samtidig som vi står utrolig sterkt defensivt. En utrolig sterk bakre firer pluss keeper, og så har vi gode offensive spillere som er med å sette fart og trøkk. Så egentlig veldig godt sammensatt lag med egentlig gode enkeltpersoner i hvert ledd. Kom på kamp, egentlig. Kom og se oss. Håper jeg alle som hører ønsker å være med og løfte damefotballen.